Okay. And the next winner is... Ja! Norge! Alexander Rybak ser så glad og så fortjent. Da det en ære og glede for oss å kunne ønske hjertelig velkommen, kjære Norge, hit til Moskva. Sagt på den lokale dialekten, «Добро пожаловать в столицу России, Москву». Og dette, Steinfeld, dette blir tidenes mest spektakulære finale noensinne i Eurovisjons historie. Ja, Synnøve, og det skjer i den olympiske landsby bygget til sommer-OL 1980. Det altså Europas nest største innendørshall, plass til over 20 000 publikummere, som også nå i ferd med å strømme inn i salen. Da går vi inn. Alexander Rybak har vært her i Moskva i vel 14 dager, og har blitt mottatt som en sønn. Russerne, de har et hjerte, og en sjel, og en personlighet. Altså, de sier bedre med 100 venner enn 100 rubler. Det ordtaket. Det helt riktig, og det at han svai, han en av deres egne, det veier tungt for dem. Vi skal se nå, hvordan Alexander har blitt tatt imot fra første dag. Han har vært her vel 14 dager. Her bildene som viser hvor fantastisk russerne har oppført seg fra første stund. 2, 3. Hello, Moscow! Nå vi dresset oss opp med dressbøsse og fele, så skal vi på første prøve i dag på scenen. Det jo veldig spennende for det første møtet med billedprodusenten for hele greia. Det her vi holder til hele tiden. Det liksom vår garderobe, dette. Dette glamour. Dette glamour. Det bra. Der, ja. Å, fy flate. Det bra. Og hvem lærte han det, tror du? Voilà! Ja. Veldig bra. Vi har jo først 2 separate prøver, hvor vi prøver å få så mange gjennomganger som mulig, men de da veldig sånn avmålt tid. Hvert land har sin tid. Den første på 40 minutter, og den andre på 30 minutter. Og så det påsyn etterpå, hvor vi skriker og høyer og prøver å påvirke resultatet, men de har også sine egne meninger fra vertslandet. Det de 2 første prøvene, og så det 3 generalprøver før man da endelig skal være med i sin semifinale. Gjennomkjøringer. Var det vondt? Altså, det viktig for frikar å få løsna opp etter dansen. En massasje. Så da har jeg fått jobben med å stå litt. Stakkars. Skal ikke røpe mange kilo jeg veier. Frikar Danskompani et distriktsbasert danskompani. Det har satt seg internasjonalt. Og baserer det på de lokale musikk- og dansetradisjonene vi har. Det utrolig artig å få syne fram de gamle gokarstykkene og dansesteget våre for flere 100 millioner TV-seere her i Eurovision. Og lausdans jo leik og mestringsglede og litt frykt da. Det verdier så alle kulturer kan kjenne seg igjen i. Helt fra Alexander Rybak kom til Moskva har han satt den russiske hovedstaden på hodet, og han har virkelig vært storfavoritt, ikke bare blant russerne, men også den internasjonale pressen fra aller første stund. Nå spiller sangen min Fair
Fairy Tale i Euroclub i Moskva, og dette er da hviterussiske festen. Men det er jo utrolig masse media overalt. Det er alt for mye media for meg, men jeg takler det hittil. Og så er det veldig gøy å kunne snakke litt russisk for en gangs skyld. Så nå får jeg se hvor god jeg egentlig er. Vestlig popmusikk, det var imperialismens ideologiske innpakningspapir. Og det er på mange måter et paradoks at Eurosong i 2009 er her i Moskva i det hele tatt. Det er klart popmusikk var forbuden frukt. Under Stalin var jazz forbudt. Parolen het «I dag spiller du jazz, i morgen sender du fedrelandet i dass». Lenin ligger jo ikke mer enn 200 meter fra oss her. Vi kunne gått og spurt han, men jeg tror at godfoten til Lenin ville beveget seg i takt med musikken i kveld. Selv om Russland har veldig mye vakker folkesang, så var det jo mye støvletramp à la tyskerne på den tiden, så den skandinaviske ABBA-tradisjonen betyr mye. Det var ikke mye støvletramp i fjor når Dima Bilan vant for Russland med sangen Believe. Og det er jo hans fortjeneste at finalen i kveld avholdes her i Moskva. En annen stor superstjerne her i Russland er Filip Kirkorov. Låtskriver, produsent, deltatt flere ganger i Eurosong, men fremfor alt superstjerne. Og hvis du blir stor stjerne i Russland, hvor stor er du da? Det er klart, han var mannen som dronningen av russisk popmusikk valgte. Han kan takke Alla Pugatsjova for sin stjernestatus, men han har levd opp til den strålekransen hun var omgitt av i 30 år i russisk pop, og er en videreføring av denne tradisjonen som vestvendte russisk popmusikk etter alle disse årene med nokså traurige, nøkterne sovjetiske sanger. Han har solgt millioner av plater, og vi var så heldige å få audiens hos popkongen. Og der er han. Norway! Друзья, friends! Welcome! I promise that my heart belongs to Norway. Because this is the house of a superstar. This is in my house. Awards desk. Wow! You have met a lot of celebrities. How far do you think Alexander can go? Do you see him in the future as a superstar as yourself? I see him in the future a big star. Yeah? Huge star. For this country, I am sure 100% that he will have a big success. Even now, before Eurovision, he became a very big star, and he is really popular now here, and everybody loves him. I remember Bobby Sox, and we talked with Alexander. And you can sing. Yeah. Let it swing around a rock and roll. Let it sing around a control. Oh, oh, oh. Can I see that move again? And then, of course, 1995, Eurovision. Russerne de er viden kjent for sin vennlighet, og det tok ikke lang tid før det ringer på døra, og russisk MTV fyller hele gangen. Ok, NRK. We are in Dublin, 1995. 95. I represent Russia. And I had only one interview that I never forget in my mind. It was interview for Norwegian TV. Yes? Yes. Do you know what? Shouldn't we watch that on video? Yes. You want? Yes. I speak some Russian. No! That's you.
Женишься на мне? Married, yeah? Married! Yes, will you marry me? No, I want to be free. I'm free. I'm so sexy, and I want my sexy free. You know? Naughty boy. Oh my God! Are you still too sexy? More sexy than I was. Yes. How you find me? I find you very sexy. And I am married. De later som de litt intellektuelle, men det det? Det ikke en bok i mils omkrets. Akkurat som fotballspillerne på landslaget. Og jammen meg var ikke også TV-programleder Andrej Malakov på plass for å sjarmere seg inn på den mannlige delen av den norske TV-publikum. Hello Oslo, hello Voss. Jag talar lite svenska, jag talar inte Norwegian. I shouldn't say my preferences, but he's best. You think so? I think so, yes, and I like the song. I like that he speaks Russian. I like that he mixes violin and some Russian music. Yes. Thank you. Also, can I send greetings to your to your famous model? He was on our show, Jon Thomas. Jon Thomas! Jon Thomas, he was on a show on television. Oh, you like Jon Thomas? Jon Thomas, he's very famous. NRKs gullrekke kanskje ikke det mest kjente her i Moskva, men Rorbua, den noe av det mest populære. Så stemningen den var på topp rundt pianoet, og sang og musikk strømmet ut av vinduene her i Moskva. Derfor så var det deilig å endelig kunne benke seg rundt bordet for å innta flyborn sort russisk kaviar fra Svartehavet. Og så da, det som senere skal omtales som den store vodka-skandalen i verdenspressen. Det skal vise seg at det bare var et stormkast i et tomt vodkaglass. For det bare vann som skjenkes til 2 avholdsmenn. Men det skal vise seg at dette blir den første slurken som skal få begeret til å renne over for juryformann Filip Kirkorov. Han pleiet videre kontakt med flere av artistene i årets konkurranse, og valgte klokelig å trekke seg som jurymedlem for Russland. Midt i måltidet så ringer Philips telefon for 100. gang, og hvem andre på tråden enn Carola? Alexander Rybak. Så fint å se deg. Känns det bra? Favorite to win this year. Alexander, verkligen varm kram. All styrka och kraft till dig. Veldig hyggelig. Det velsignet. Av Carola. Ha det så godt. Takk skal du ha. Nå skal vi spise middag. Shoot here. Thank you so much. Mens Filip Kirkorov og Hans Hoff gikk inn til sin eksklusive middag, så gikk jeg for å møte noen av Alexander Rybaks aller største konkurrenter, kveldens kanskje største diva, Frankrikes Patricia Cass. We come from Norway. You are the most known artist in this year's competition. You are a great celebrity and known artist. Our star, he's young, he's just 23 years old. Yeah, I saw him. We met yesterday and I saw his song, and it must be difficult because he's very young. And it's the first words that he told me. He said, wow, it's so many people and everything, and now that he's so... that he went to 2 or 3 parties, he felt a bit better. So, I enjoy his song. It's very energetic and it's nice. Thank you for the meeting. Det blir erfaring mot den unge amatøren Alexander Rybak. Veldig fersk i gamet. Ja, han har ju, jag älskar ju honom. Han är ju verkligen inte bara min favorit utan de flesta andra. Så det är någonting speciellt han har i väldigt naturligt, och jag tror det är något väldigt... Du vet att han är också ryss i början, men han har väl väldigt naturligt över sig, som jag brukar kalla skandinaviskt. Må du lova här och nu att vi får 12 poäng av Sverige då? Det kommer från alla, tror jag. Dere har ju haft många seirer, då blir det den 5:e för Sverige.
Ja, det vore väldigt kul. Jag är en tävlingsmänniska så jag blir sur om jag inte gör bra ifrån mig och då blir jag arg och jag tycker inte om att vara arg så då sjunger jag bra hellre. Alexander is so strong. He has a beautiful smile, nice energy. I love your song. Who will get 12 points from Germany this year? I think Norway. We have a lot of Norway fans. Norway and England. And remember the And war. Spain and yeah, but Norway's definitely up there. And hopefully we get some points from Norway. Can you see the camera and say, Norway, 12 points from Germany? Norway, 12 points from Germany. Come let us sway. It's amazing. It's amazing. I met him, he was staying in the same hotel, and I met him and he's really nice. You know, sometimes you feel, when you meet an artist for the first time, you don't know what kind of artist they are. Most artists like to feel a bit, you know, timing. But he's not. He's really nice. He's like me. I mean, I speak to everyone and I loved him. Regina, Yes. Bosnia. We're from Norway. Bosnia and Herzegovina. Yeah. You're Bosnia and you're a little Herzegovina. Yes, I'm Herzegovec. Yes. Okay. Will we meet next year in Bosnia-Herzegovina? I hope. Yes. Bosnia or Norway? We love Alexander, we love his song. Actually, we think that he's the best in Eurovision 2009, of course with us. But for real, we love his song from the beginning and we wish him good luck. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. What do you think about Fairy Tale? It's a beautiful song, and you know what? I'm very impressed because he made it by himself, so he's really an artist. So you represent the hope for Iceland. Yeah, you could say so. Yeah. Because there's been so much negativity around the financial times in Iceland. Definitely, yes. But we'll get through it. We're strong, we're Vikings. Actually, you deserve to win. I hope so. Have you heard the Norwegian song and Alexander Rybak? Oh yes, he's so popular right now. Yeah, it's great. It's a great song. Yes? Yeah, it's probably gonna be in first, second, or third place, I guess. Maybe it's either Iceland or Norway that wins. I hope so. Well, I've only just heard it very briefly. I only saw it in the rundown, but my instant reaction was he's a very good-looking boy. I'd love to cast him in something. Well done, thanks. Hva skal til for å vinne Melodi Grand Prix, eller hva skal til for å vinne Eurosong? Någonting extra tänkte jag säga, men det är kanske inte alltid det heller. Alltså, bara man känner att man själv har givit någonting ifrån sitt hjärta och att man känner att det är fullt med glädje och att det är äkta. Jag tror att Eurovision är liksom behöver inte vara liksom det tuffa som inom MTV, utan det kan få en mer folkfest och helst att det är någonting etniskt, någonting folkloristiskt från våra länder. Det tycker jag saknar lite grann faktiskt. Selv om det er en festkveld, så kan man liksom ikke helt slippe taket, for det er også et snev av alvor over denne kvelden. Ja, det er like før det braker løs nå. Han har sagt med 21 skudd, og vi står jo der de skuddene ble avfyrt normalt. Og bak oss her, Synnøve, så har vi jo Vasilikatedralen og Den røde plass. Det store alvoret i russisk historie ligger jo bak oss. Men etter kommunismen brøt sammen, så har jo dette blitt også den store rockarenaen. Her landet Mathias Rust. Her har det vært rockekonserter på Røde plass og foran kirken etter, som sagt, Sovjetunionen gikk i oppløsning. Og for et drøyt år siden, da Dmitrij Medvedev vant valget, så kom jo Putin og Medvedev i blue jeans og skinnjakker ut foran kirken her og var med på rockekonsert. Og hvem vet, kanskje vil nettopp de to kara rocke i Olympius stadion om, når det braker løs om vel 10 minutter. Men vi skal nå tilbake og få litt gåsehud og se øyeblikket da, jeg vil si, hele Norge sto stille. Alexander Rybak i den andre semifinalen går på scenen for å forsvare Norges ære. And the next winner is... Norge! Alexander Rybak, se så glade og så fortjent. Så fortjent. 23 år gammel i går, og for en bursdagsgave på dagen derpå.
Nydelige norske jenter. Vi videre, og det skulle bare mangle. Og nå som festen var så godt i gang, så måtte det selvfølgelig en svenske til for å helle litt malurt i begeret. Man får ikke mye russiske stemmer. Russerne sier at de har hatt så god fred med Norge fordi vi har hatt svenskene imellom oss, og de er jo evig takknemlige for at vi nordmenn på Halden, Fredrikstens festning, skjøt deres verste fiende Karl 12., så de får ikke mye russiske stemmer i kveld, svenskene. Men litt kritikk, det må vi tåle. En sak som är ny för i år som är väldigt, väldigt viktig för slutresultatet, det är att det är jurygrupper som äger 50% av poängen. Tidigare så var det bara telefonomröstning och då var det lite enklare att sia om vad som skulle bryta igenom i tv-rutan. Nu är det inte så längre. Nu är det 50% televoting och det är 50% jurygrupper och vi har ingen aning om hur de tänker. Är det en fördel för Rybak? Är det en nackdel för Rybak? Vi har ingen aning. Det är bara vänta och se. Sveriges kommentator Edvard af Selen. Finalen her i Moskva 2009, blir det en av tidenes mest dramatiske? Ja, absolut. Och den bästa kanske, att det är en otroligt bra final. Det är så brett. Så mycket bra musik med. Hva kan den største skandalen bli? At Norge ikke vinner? Ja, det vore ju en hemsk skandal i alla fall för, så att säga, för våra grupper. Men jag tror att eftersom det är så många som är förhandstippade så kan också många falla. Om Norge gör det, jag tror inte Norge faller. Jag tror att Norge går hela vägen. Hva betyr det at vi vinner? Jag tror det. Alltså, Alexander är ju årets fenomen. Nå nærmer skjebnekvelden seg. Hvem anser du i kveld er de 3 største utfordrerne til Alexander? Jag tror att det är olika sorters musik. Alltså vi har som konkurrerar ikväll. Vi har det eleganta, balladen till exempel. Vi har Malta med Kiara som är fanfavoriten. Vi har Island med Johanna som har kommit upp från ingenstans och blivit allas favorit. Och förstås Patricia Kaas som har det läckra, snygga, ett klassiskt juryfavoritnummer. Dessutom är hon stor i Östeuropa. Den tror jag är väldigt farlig bland balladerna. Sen har du pophotet, vilket framförallt är Ukrainas Svetlana Loboda. Med ett übermassivt nummer och svettigt och påkostat och järnhjul och allting. Den tror jag blir väldigt farlig också. Och det sista är förstås Sverige. Det svenska hotet. Hvis vi gir dere 12, får vi 12 tilbake av Sverige. Så funkar det ju i det här programmet, eller hur? Varför skulle vi ändra på de reglerna? Ses vi i Stockholm neste år, eller tror du det blir Oslo? Jag tror att jag tar tåget till Oslo. Da det bare minutter igjen, Hans Wilhelm, til det braker løs i Olympiastadion. Og jeg begynner å kjenne faktisk at pulsen stiger for hvert sekund. Og det kommer dere hjemme til å føle også. Russerne er kjempegode på å lage TV-underholdning på direkten. De kjører show der sopranen står i Vladivostok, tenoren står i St. Petersburg, 11 tidssoner unna. Så synger de duett på direkten. Det gjør de ikke i kveld, men det blir svært i den olympiske landsby i kveld. Alexander han har allerede slått mange av sine europeiske konkurrenter. 42 nasjoner har i kveld blitt til 25. Men hvis han skulle innta Moskva og bli seierherre i kveld, altså vinne den 54. Eurovisjonen, hvor stort det i historisk sammenheng? Da klarer Alexander Rybak det Napoleon ikke klart i 1812, innta Moskva. Det Adolf Hitler ikke klart i 1941, innta Moskva. Til forskjell fra dem han en velkommen gjest på russisk. Så sier man at en ubuden gjest en mann som verre enn en tatar. Alexander var velkommen. Her i byen har han funnet sine røtter. Da det bare å sette i gang festen. Men før vi gjør det, jeg har fått møte Alexander minuttene før det braker løs. En ganske så spent, forventningsfull, ung Askeladden. Bli med på et siste møte med vårt og Norges store håp. Nei. Bussen har ikke kommet inn, så det ikke noe sånn, men... God stemning i bussen, jeg tenker at det var en fin start på dagen. Vi rett og slett på motsatt kjørefelt. Det bra danskene foran oss. Da snakker jeg med mamma fra nå.
Давайте. How are you? Hi. Hey. Say hi to my mother. Yes, hi. Hi, Mother Alexander. Må du bare finne riktig lengde. Stramme, sånn. Ja, for det ser greit ut at det så langt ut, eller? Nå har jeg egentlig gått rundt hele tiden og sagt at det egentlig ikke noe kjipt i det hele tatt, det bare glede av at folk liker sangen min og sånn. Men det faktisk en skikkelig påkjenning nå, har jeg merket de siste 2 dagene. Det veldig sånn at folk forventer ting av meg. Det nesten så jeg driver som valgkamp, og hvert ord jeg sier kan mistolkes, og jeg må være kjempeflink med. Bortsett at i stedet for å snakke, så driver jeg og synger, ikke sant, på scenen og spiller. Så det veldig mye, og derfor det veldig lett å begynne å tenke på ja, nå må jeg virkelig smile, og nå må jeg synge rent, og nå skal jeg stå helt støtt, og da kommer det til å bli så robot, altså at det blir så kjedelig, ikke sant? Så man må egentlig bare drite i at det en konkurranse. Helt til slutt nå, Alexander Rybak. Nå nærmer alvoret seg. Når du står på scenen og ser inn i kamera og skal sjarmere Europa, og har disse 3 minuttene, hva tenker du på da? Hva tenker du på når du står og synger? At jeg for Guds skyld ikke må desperat prøve å finne igjen den forelskede følelsen jeg hadde når jeg akkurat skrev den sangen. Jeg sikker på at du kommer til å forhekse hele Europa i kveld, og uansett hvordan det skulle gå, Alexander Rybak, tusen takk for at du har levd og gitt oss et eventyr hele denne våren. Ja, men takk skal du ha. Vi forferdelig stolte av deg. Vi gleder oss til i kveld, Alexander. Det gjør jeg virkelig også. Og hele Norge ønsker deg masse lykke til. Det trenger jeg. Dere får heie på meg. Da går vi, gutter og jenter. Hei Alexander, låten Fairytale synes jeg en innertier. Den skyter du garantert blink med. Så hvis vi ikke får 12 poeng av russerne nå, da står jeg klar med børsa mi. Da skal Putin få gå noen ekstra runder. Alexander, du jaggu en 20-gutt, selv om du kanskje ikke like flink å skare på ærene. Nå står vi samlet bak deg, både bymann og stril, klare til å heie deg frem til seier. Samene i Nord-Europa vil ønske deg, Alexander, til lykke som Norges representant under finalen. Lykke til, Alexander! Alexander, nå det like før start på ditt livsløp. Femmila i Nagano, den husker du kanskje? Da var jeg sliten. Og du skal gjennomføre på 3 minutter, og det kommer til å bli gull, og det kommer til å bli så moro. Så nå gir du jernet, og i Nannestad vi helt sikre på at du kommer til å vinne. Dette blir gull. Hei, Alexander. Ja, jeg vil også gjerne være med og ønske deg lykke til i aften. Men hvis du ikke vinner, så spiller det jo ingen rolle, for hele verden sitter jo bare og venter på deg. Helt om! Marsj! Kom! Hold! Lykke til i Moskva!
Hei, Alexander. I dag det du som kaptein. Låten din flott. Gratulerer. Alexander Rybak, vi på Folkevogn på vegne av hele Norges Russ ønsker deg lykke til i Moskva i kveld. Kjære Alexander Rybak, nå det like før den høytidelige Eurovisjonsfanfaren lyd i TV-skjermene over hele Europa, og den internasjonale finalen i Melodi Grand Prix skal begynne. Det kribler nok ekstra i magen din, men også hos mange, mange 100 000 nordmenn, når vi nå venter på kanskje den mest spennende finalen på lang tid. Aldri før har vi hatt så store forhåpninger til en sang. Aldri før har vi vært så kry av en sang som den du skal fremføre i kveld. Kanskje går du helt til topps, og kanskje må vi ta på oss den fantastiske børa det å finne en by, finne en programleder og sørge for et arrangement til neste år. Det skal vi klare. Men uansett om det ikke skal gå helt til toppen, så skal du vite at vi utrolig stolt av deg. Vi synes det en fantastisk sang som viser at Melodi Grand Prix også lager flott musikk som bygger på våre musikalske tradisjoner, samtidig som det kombineres med det nye. Og at du et produkt av gode kulturskoler, gode folk som har passet på deg opp gjennom oppveksten og gitt deg inspirasjon, det forteller oss også hvor viktig det å gi alle andre barn og unge i Norge samme sjansen. Nå krysser vi fingrene for deg. Nå gjelder det. Vi gleder oss. Lykke til.